Vi er alle vanedyr, men hvor kommer egentlig vanene fra? Og ikke minst, hva kan vi gjøre for å endre dårlige vaner? I denne serien så skal jeg, sammen med Gudbrandsdal Energi, dykke ned I fenomenet vaner. Ikke bare for å se på hvordan vi nordmenn kan spare strøm, men også for å endre uvaner ved å lære mer om hvordan hjernen vår faktisk fungerer. Sammen skal vi finne ut hvor mye kraft som ligger I små begynnelser.